This looks like the reactor core Cody was talking about. Da vi tilbake. Ok, unnskyld. For at jeg har vært borte en stund. Men nå. Jeg har vært borte i sånn cirka et døgn eller noe. Men fra dette her. Et døgn eller mer. Jeg er ikke så helt sikker. Åh! Oh. Er det du? Den kommer opp på. Boom! Så enda en. Sånn kontroll-greie. Liksom. Åh. Nei! I hope you have a head for heights, Master Plo. Our altitude does not concern me. The condition of Juma 9, however, is another matter. Han snakker veldig kult. Hvis du snakker sånn, da kan du ikke være... Da kan du ikke være teit. Da må du være kul. Sånn. Ingen er teit med en så... En kul stemme som det der, åh! Nei! Åh! Åh! Nei! Men. You make it look so easy, Master Plo. Takk for den, du. Det der... det der var det der var skikkelig konsentrasjon. Det var meg, det. Det der var skikkelig konsentrasjon. Men for fanken da. Oi. Det var ikke akkurat det jeg prøvde på da, men ok. Sånn. Men. Der, ja. Sånn. Der, ja. Sånn. Og så trenger jeg ikke den der. Jeg har mine dobbeltopp. Så trenger jeg selvfølgelig ikke en plattform. Hvor mener jeg? En bevegende plattform. Ok. Hvilken vei jeg vil skal nå? Der. Oh, yeah, this could be. That was invigorating. Oh, what skal det bety, liksom? Jeg aner ikke hva det betyr. Ok, vi må ta de her også. Okay. Nei! Nei, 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 nei. Hup. Og hup. Og hup. Sånn, ja. Skulle bare ha den ene pointen. Så må vi komme oss innpå her. Ok. Sånn. Og du skal bort. Du blir borte. Fint. Den her. Nå trenger jeg den, vet du. I sense we are in danger. Oh, nei. Master Plo, I think it's time we swept the decks clean. Oh. Ikke la meg være her alene nå. Oh.
Hvor ble du av? Hvor ble du av? Jeg trodde jeg kunne få den til å hoppe ut for deg. Ah. Så tok jeg selvmord før. Ja. Feiging, kom tilbake. Der ja. Oh. Sånn. Der er du. Vi stod fast i bakken, vet du. Vi gikk gjennom bakken. Jeg prøver å få bort den. Sånn. Har vi glemt igjen? Ah, ok. Nei! Hvorfor får jeg ikke lov til å hoppe ned i der? Åh. Nei, men for... Den hoppinga her er ikke noe særlig bra. Det skal jeg si. Oh. More droids. How predictable. Ta den du. Ha. Det er ganske enkle druider. Du trenger bare to slag, og så er du fra den. To enkle slag. Vent litt. Point panic. I do enjoy a challenge. As do I. So I hope you can provide one. Feel the force. Yoda. Hvis du taper nå, så er det din skyld. Hvis du taper nå, så er det Yodas skyld. Det er bare Yodas skyld. Men det gjorde jeg ikke. Men jeg kunne fått mer. Det er bare Yodas skyld at jeg ikke fikk tak i mer. Bare Yodas skyld. It's your fault, Yoda. It's your fault. Oh. Det var ikke meningen. Oh. Hvor fanken da? We must destroy all of them. This is where it ends, droid. Kom igjen. Nei. Hvor ble du da? Her er du. The reactor core is safe, for now at least. Master Kenobi, aside from its proximity to the Rylos system, this station has little military value. We should contact Skywalker immediately. To warn him or ask for help? General Skywalker, do you read me? Ahsoka Tano, do you copy? It appears the Separatist fleet is jamming our transmissions. Perhaps we can use the station's high-power transmitters to punch through. I hope so, Master Kenobi. I feel danger is close at hand. Selvfølgelig. Gilly blokkerer de. Vi går i samtaler. De er jo slemmingene. Så selvfølgelig skulle de gjøre det. Da sier jeg takk for nå. Ha det bra. Takk for at du ser på. Håper du følger meg på neste episode. Ha det bra.